Rytis Leliuga, han er en spiller som vi er veldig glad for at vi har fått tak i. Han er en type spiller vi ikke har så mange av fra før. Han er ekstremt ballsøkende, ekstremt flink med kula. Han søker spill og ball hele tiden. Han er veldig bra på småspill, kan tråkle seg gjennom, er veldig flink i det småspillet. Vi har ikke så mange som er så ballsøkende som han, og som har den nærteknikken og måten å spille på. Han har en dansk måte å spille på, det vil si at han liker å ha kula i beina, søker ballen, og kan tråkle seg gjennom i de utroligste situasjoner. Rytis er for det første først og fremst en offensiv spiller. Vi ser for oss at vi kan bruke en mange plasser egentlig. Alle offensive plasser på laget ser mest for kanskje sentral midtbane i og med at den er så ballsøkende som den er, og han kan slå veldig gode passninger, tre gjennom spiss, men er også målfarlig og kan score selv. Han kan vi også bruke på flanken, det har vi gjort i noen treningskamper. Han er også bra der, har bra fart, både med og uten kula. Vi har ikke fått prøve den som ren spiss så mye enda, så det kan være noe vi kan prøve senere. Vi har fått tak i han gjennom at vi har vært inkluderende. Vi var flinke med Arturo, han har sørget for at det har kommet nesten rekandes på en fjør, en spiller som vi ikke ville hatt mulighet til å få tak i ellers. Vi har klart å sikre oss en Rytis for en billig penge. Han koster oss ingenting. Vi er svært takknemlige for å ha gode medarbeidere, altså sponsor og støttespillere. Og Adecco har vært en veldig flink støttespiller her som har klart å skaffe en Rytis-jobb, som har sørget for at Gjøvik har fått en tilfang av en meget god fotballspiller som vi tror kan heve oss og gjøre laget vårt enda mye bedre. Kom.